Hejsan och välkommen till podcasten Pay It Forward. Namnet mitt är Gunnar Ingebrigtsen och jag ska vara din värd här på podcasten. Hensikten med den här podcasten är att fånga upp kreativa själar som befinner sig runt omkring i Norge idag. Enten de skriver poesi eller böcker eller ja, lager musik. Och som kanske inte helt har kommit igenom det här kulturella nålöje som vi har och fått dit ut det de sitter inne med. I den här podcasten så har jag tänkt att intervjua kreativa själar som sitter med såna här kulturella pärlor i form av som sagt musik eller poesi. Och så ska de få lov till att framföra sina verk. Då hoppas jag att den här podcasten kan vara till inspiration och vara ett kulturellt fora och att dere får en god upplevelse av det som blir presenterat här. Välkommen till ett kulturellt frikvarter. Malaren. Jag skulle så gärna varit maler, så att jag kunde förmedlat allt det fina jag ser. Malt en vacker solnedgång eller midnattssol. Nordlys och de vackraste isrosor. Det oändliga havet och de eviga och mäktiga fjäll. Malt glädje och sorg, savn och raseri. Jag skulle så gärna varit maler. Men allt jag kan är i djupaste kärlek försöka att måla med ord. Och med det här så vill jag önska er allesammen hjärtligt välkommen till den allra första episoden i podcasten Pay It Forward. Diktet ni hörde inledningsvis heter Malaren. Och det var författaren själv som läste. Min allra första gäst här hos mig, det är en dame som ni skjønner. Hun er født på Andøya i Vesterålen, og så dagens lys i det herrens år 1960. Hun er forfatter, poet, skribent, men hun liker å kalle seg for en skriver. Wenche Wangsmo, hjertelig, hjertelig velkommen som gjest her hos meg i podcasten Pay It Forward. Tusen takk skal du ha, Gunnar. Det var veldig hyggelig å få lov å være med her. Nu har jag ju på en måte introducerat det sån bitlite i vart fall. Men kanske du har lust till att säga si någon sån här supplerande ord om vem du är till dem som inte allerede känner dig. Nej, jag är väl lite sån dame som har är över genomsnittsåldern här och så det märker blir mina skriverier ett ny måte. Ja. Jag ser livet på en annan måte. Så jag har genom livet jobbat på den och två och tre jobb om gången. Fått tre barn och fem barn och barn. Ja. Du är välsignad med andra ord. Är välsignad, absolut. Absolut. Ja. Men så får man ju bättre tid också att vart här i livet. Och själv när jag skrev beständigt så tog det helt av mig. Jag fick ännu mer tid. Ja, det är rart med det där. Väldigt rart med det. Och så är det ju nog att man ser bakover också. Ja, inte sant. Nu har ju du gitt ut en bok. Eller en diktsamling som heter Livet malt med ord. Ja. Och som kom ut i 2017. Det stämmer det. Och det var egentligen inte planlagt. Men, nej. Livet gir deg litt sånn overraskelse. Jeg har jo hatt, vi kan si mye på godt og vondt om sosiale medier, men jeg tror faktisk at jeg kom ut av skapet og ble en skriver gjennom Facebook. Ja. Det ble et medium der man kunne plutselig uttrykke seg. Ja. Og jeg har vel aldri vært den som har skrevet om hvor mange brød jeg har bakt, eller hvor mye hus jeg har vasket. Men jeg fikk...
fikk plutselig et sted jeg kunne skrive om andre ting. Oppdannet. Oppvasken og sånn. Ja, eller den veien. Nei, jeg skal ikke avbryte det. Og gjennom de skriveriene så ble, jeg ble oppdaget. Ja. Det var en dame som kontakt med meg plutselig og så sier, du, har du gitt ut noen bok? Nei, sier jeg. Ja, men det burde du jo, sier hun. Og så viste det seg at hun hadde et bittelite forlag som heter Alea. Ja. Og det var sånne der venner som hadde sett noe som jeg skrev. Så ble jeg første omgang oppfordret til å være med på en konkurranse de hadde gående for å gi ut en antologi. Og det var unikt. Kan du forklare for oss vanlig dødelige hva en antologi er for noe? En bok skrevet av flere forfattere. Ok. Da er det selvstendige, enten dikt eller små fortellinger, noveller, altså det kan være alt mulig, med flere forskjellige. Så i den første antologien jeg da var med på, det, og det er jo som en slags konkurranse, da sender du inn ting, og så blir noen med, og noen ganger blir man ikke med, sånn er livet. Ja. Så i den første der så sendte jeg den inn, og så fikk jeg med en 2-3 dikt. Og så hadde jeg jo da fått kontakt med den her fargerike, flotte dama, som ikke slapp meg. Nei, det er bra. Og det er litt deilig å ikke bli sluppet av og til. Ja, det er noe med, altså man, når man går ifra å være en ingen til å bli plutselig noen som ja. Noen legger merke til, så kan jo det være ja. Litt sånn utfordrende på mange måter. Ja, nå har vel jeg sørget for, jeg skriver ikke bare dikt, jeg skriver en del andre ting også, så jeg har vel sørget for å bli lagt merke til noen ganger. For mye på det rose kjeft. Det er sånn det er når man stikker seg ut, så. Ikke sant? Ja. Og det må man tåle. Men det med også, forlagsbransjen er jo fryktelig vanskelig. Mm-hmm. Det er ikke til å komme ifra. Det er også, få gitt ut en bok, det er noe som alle kan drømme om, og som er nesten en umulighet, med mindre du har grusom flaks og er på rette tidspunkt. Mm. Ja, akkurat der og da med den teksten. Og så må du vel kanskje ha talent også? Jeg vet ikke. Ja, det må man kanskje. men dette forlaget er litt sånn, det er bygd opp sånn som veldig mange små forlag som har kommet de siste årene. Da er du delvis selvfinansiert og går inn. Men det er ikke snakk om millioner, så det er veldig enkelt og greit. Og så blir du samtidig kontrollert, og du får plukkhjelp til oppsett og alt mulig førtrykking. Så, ja. Nei, så hun utfordrer meg på at jeg er sikker på at du har mye liggende, så du kan lage en bok. Og det ble det, og det ble livet malt med ord. Jeg stiftet jo første gang bekjennskap til diktene dine gjennom en felles venn av oss. Og når jeg fikk boka i posten og begynte å lese der, hvis jeg kan få lov til å si, jeg ble helt forelsket. Du skriver så fint. Og helt siden jeg fikk den boka, så har den boka vært med meg på mange en tur. Jeg går jo masse tur i naturen og skogen og sånn. Og det er så deilig å sitte der ute og lese de her diktene. Og det er jo egentlig et paradoks, fordi at jeg er jo fra kysten, men så bor jeg jo i innlandet, blant granskau og elg og masse sånn. Men det er noe med at når jeg leser de her diktene, så kan jeg bare lukke øynene, og så er jeg tilbake igjen til der jeg kommer ifra. Fordi at jeg synes du skriver så jordnært og veldig sånn på ekte nordnorsk vis. Så det var liksom, etter at jeg fikk den boken så tenkte jeg, ja, det her mennesket her har jeg lyst til å bli litt bedre kjent med. Og da tenkte jeg, da er det jo veldig naturlig å ta deg med inn i å lage det vi nå sitter og lager. Ja. Så, ja. Men så kjempefint. Jeg har jo bare takke for. Jo da, vær så god. Og takk igjen. Skrivel, du har vel rett. Skrivel på nordnorsk vis er vel kanskje litt, på en måte direkte i ordbruken, jordnær. Ja. Men du sa i sted at du skriver jo
ikke bare poesi, du skriver jo litt forskjellige ting, andre ting også. Har du lyst til å si noe mer om det? Ja, jeg har vært veldig politisk aktiv i mitt liv også. Jeg har ikke vært på Stortinget, altså. Men jeg har vært politisk aktiv og har hatt mange store og sterke meninger. Ja. Og det har jo kommet ut i små kronikker eller tilbake til Facebook, små Facebook-statuser. Ja. Jeg har klart å hisse på folk, og det er jo litt, egentlig, bare du rører deg litt med folk, så er det en seier. Ja. Enten det er sånn eller sånn. Ja, det vi har gått av å bli litt sånn utfordret innimellom. Ja, ikke sant? Ja. Ikke sant? Absolutt. Og så skriver jeg jo litt sånn, jeg kaller det betraktninger. Ja. Fordi at det er ikke helt noveller, og det er ikke helt kåseri. Det er, ja, kanskje nærmere kåseri, men noen betraktninger. Og da går jeg ofte tilbake i tid. Det er der ofte minnene kommer og serverer meg historier som jeg kan... Ja, en liten bit av en historie kan bygges ut og bli en kjempestor historie. Ja. Som jeg var på underholdene. Ja, visst. Før vi går enda dypere i materien, Wenche Vangsmo, så har du et dikt til. Har du ikke det? Ja, jo. Da kan vi jo gå tilbake til dette med det nordnorske. Ja. Som jo påvirker oss. Og vi bor jo ikke her oppe nå lenger, men vi drar jo hit hver sommer. Ja, den historien har jeg lyst til, den skal jeg komme tilbake til etterpå. Den sommeren, sommeren skjuler vi jo hver gang at i år blir det fin sommer, og det blir det jo. Ja, ja. I hvert fall i ettertid. Men jeg har skrevet et dikt en sommerdag som heter Den svikefulle. Ja. Skal vi få høre det? Ja, det kan vi gjøre med en gang. Ja. Så kom hun snikende, som en svikefull kvinne som lurer seg inn på deg, for å ødelegge idyllen. Ja, jeg så henne tidligere i dag, da hun lurte der på avstand, og ventet på det rette øyeblikket for å slå til. Og så, akkurat da, som vi trodde hun skulle gå en annen vei, slo hun til, omringet oss og fanget oss i sitt teppe av mørke og kulde. Fuglene stoppet å synge. Ingen latter eller prat var å høre. Selv fjellene og storhavet ble borte. Igjen ble kun en iskald stillhet. Fuktig og mørkt fanget oss. Som en straff for alle de gode dagene. Fordømrede skodde. Det som er så fint i det diktet, når du starter på det diktet, så i hvert fall i assosiasjonene jeg får, da snakker vi om et eller annet svikefullt menneske. Ikke sant? Ja. Og så blir det på en måte som en sånn der veldig bra stand-up comedian-greie med punchline til slutt. Den der helsika skodda. Har du lyst til å si litt om hva som ligger bak det diktet? Nei, du vet at når du er på en øy i Vesterålen, langt ute i havet, med ishavet som nabo, så hvis du får et par dager med varme på sommeren, så straffes du gjerne med at denne varmen møter ishavet, og så kommer det skodde tilbake. Og det kan ikke sammenlignes med tåka vi lever med sørpå. Den skodda her, den kommer rullende inn i havet og ned fjellene som jeg sitter og ser på den siden. Mm. Og så bare kommer det nærmere og nærmere inn. Og så kan det skje. Mm. Og så rett før den treffer deg, så kjenner du at det begynner å bli vind, og så blir det kaldt, og så er det bare plutselig verden en helt annen enn det var for 10 minutter siden. Og den opplevelsen jeg hadde vi en dag, og da måtte jeg si at jeg har lært gjennom et langt liv at folk kan svikte deg. Ja. Flaksen kan svikte deg, helsen. Men altså, selveste naturen, en solskinnsdag, så plutselig, pang, er det over. Da kom det ditt. Ja, og så er det noe med altså, de av lytterne som har opplevd nord. Jeg vil si nord. For Nord-Norge er jo så vanvittig svært.
Ikke sant, du har Finnmark, Troms og Nordland. Men felles for dem alle er jo, hvis du fær på ferie nordover, for å si det sånn, så tar du med deg klær til enhver anledning. Og da mener jeg ikke pentøy og hobbytøy, da mener jeg vintertøy, regntøy og shorts. Og det er jo det som er så fascinerende. Det var en gang vi var her oppe, og dessverre måtte i en begravelse. Og da ble det sånn, ja, men her min, har du ikke dress med? Nei. Var det sagt til mannen min. Nei, sier han, jeg har klærne til 3 årstider, men ikke dress til å gå i begravelse. Ja, og han der mannen din, han, det er jo litt interessant, fordi at han er jo ikke nordlending. Han er jo fra innlandet nærmest. Ja, han er jo født oppvokst i Oslo, på Vålerenga. Ja, han er Oslo-gutt. Men han har en mor som kom fra Trysil, og det har også påvirket han veldig, for der har han tilbrakt hver barndom sommer. Og ja, akkurat. Der har vi seterhytte. Derfor også, tror jeg, så er det en avdeling i den boka min som heter Høyt og lavt på Hedmarken. Ja. For der er en del fra Hedmarken. Ja, for det, i tillegg til å... Nå får jo dere på ferie i fjor en gang, i fjor vår. Ja. Og siden ble dere. I juni en gang, ja. Ja, vi glemte å dra hjem. Dere kom dere aldri hjem igjen. Historien er jo at jeg har jo barndomshjemmet mitt her oppe da. Og vi, etter at vi ble pensjonister begge to, så har vi jo lange somre her. Og så kom høsten. Og så hadde vi tenkt at nå skal vi dra i september. Nei, så venter vi til det blir oktober, for da har det ene barnebarnet mitt i Harstad bursdag. Og så plutselig pang eksploderte koronaen tilbake igjen rundt Oslo som vi bor. Og så tenkte vi, hvorfor drar vi egentlig tilbake nå? Ja, ikke sant. Det er jo helt galskap. Her sitter vi også på en øy der de knapt har hørt om korona. Og så skal vi dra tilbake og leve et mye strengere liv med munnbind og avstand og, ja, og angst, for vi er jo ikke helt unge. Nei. Så vi bare bestemte oss for at, nei, ok, vi overvintrer. Ja. Det har han aldri opplevd før. Nei. Han var litt preget rett rundt juletider, da syntes han det var fryktelig mørkt her. Ja, det har jeg ingen problemer med å forstå. Men så kommer jo alltid i januar. Ja, og det er så morsomt, for det at når vi snakket sammen helt i begynnelsen, når vi tok kontakt med hverandre, så fortalte du det at han er nå 80% nordlending. Ja, nå har vi erklært han for 80% nordlending. Ja. Det har han overlevd hele vinteren uten for mye sutring, så det han er til og med begynt å glemme morsmålet sitt. Ja, det er jo det mest fascinerende med det hele, det er jo det at Jeg hørte så vidt det. Han kauka litt i bakgrunnen her helt i starten når vi begynte oss. Og da må jeg jo si at jeg ble jo imponert. Ja, nei, det skal han ha. Han er virkelig integrert. Han er integrert. 80% i hvert fall. Ja, altså, han trives veldig godt her oppe. Og det har han alltid gjort det fra dag 1 han satt sine bein her. Så det... Men det er veldig fint. Da jeg en gang vurderte hele det her huset, så da protesterte han hardest av alle sammen. Det skjer ikke. Ja. Nå er det veldig fint oppe hos dere da. Men du, jeg har lyst til å gå litt tilbake igjen til det her med hva er det som har vært med å inspirere deg? Jeg vet jo at, altså, som du nevnte også, det at du har vært litt sånn politisk engasjert. Ja, det kan man jo si. Du snakker også litt grann om den her urettferdigheten vi har i verden. Ja, det er vel der den politikken. Ja. Jeg blir alterert. Ja, du blir alterert. Jeg synes livet er så urettferdig. Du er så avhengig av flaks med hvor du er født, hvem du er født av. Den store skillnaden på... som er egentlig flaksbetont. Ja. Ja. Og så er alt det vi kan gjøre, men som vi ikke gjør av andre uforståelige grunner. Mm. Av og til uforståelige for meg. Ja, ikke sant? Altså, vi kan gjøre ting så det blir bedre for alle, men vi gjør det ikke. Nei. Sannsynligvis fordi det ikke er lønnsomt eller noe sånt.
Så det, den urettferdigheten, den kan virkelig få i gang penna mi. Jeg kan, det, jeg har en venninne som sa det er livsfarlig av og til å snakke ved siden av det, for da blir man plutselig sitert i den. Altså, du blir ikke sitert, men da kjenner jeg meg plutselig igjen i noe du skriver senere. Man vakter dine ord, med andre ord. Jeg sitter ikke folk, men jeg har opplevd et par ganger at noen har kjent seg igjen, og det har jeg beklaget. Men det var ikke så farlig. Men ja, jeg blir, folk inspirerer meg. Men jeg er sånn som kan... Jeg husker i Oslo, jeg kunne ta trikken og glemme å gå av trikken, fordi at jeg ble så... Jeg satt ved siden av noen, så jeg satt og spant livet om. Altså, jeg så følge med hvem disse folka var. Sannsynligvis tok jeg helt feil, men i mitt hode ble det en helt liten historie, som jeg bare måtte ha med meg til. Jeg vet ikke om det gikk av trikken. Så bra. Og så er det naturen. Ja, selvfølgelig. Og det er også, det er også kommet fra den plassen du kommer ifra, og altså, hvis du ikke har med naturen da, da er det jo noe alvorlig galt. Nærmest. For å si det sånn. Men jeg vet jo også det at 8. mars, det er jo en litt spesiell dag for deg. Har du lyst til å fortelle litt om den? Ja. Ja, nå har vi jo allerede sagt at jeg er engasjert, og... Etter at jeg hadde gitt ut den boka, så via jeg kjente, så ble jeg invitert til å snakke om den på lokalradio, eller nærradioen i Kongsvinger, ja. Som jo er et par mil fra der jeg bor. Og det igjen resulterte med, hun sier, ja, men jeg er jo med i 8. mars-komiteen her, så jeg har funnet et dikt i den boka de som hadde fått opp for deg, som jeg lurer på om du kan lese der, og det var jo... Veldig relevant dikt for 8. mars. Mm. Jeg har hatt en tendens til å komme med et land på 8. mars. Uansett. Så gikk det jo ikke bedre enn at jeg stilte jo selvfølgelig opp der og leste dette diktet som heter Hvor går du, jente? Som også er den boka da. Og det ble jo litt populært. Jeg kjente jo ingen der, og jeg synes jo at dette var litt skummelt. For jeg tenkte, jeg blir ikke så godt forstått her på Hedmarken som jeg blir i Nord-Norge. Men det tok jeg feil. De trykket meg til et bryst. Hun er så koselig da. Veldig koselig. Ja. Og neste år så fikk jeg henvendelsen på nytt igjen om jeg var klar til 8. mars. Ja. Og etter å ha vært der for gang, andre gang, da ble jeg erklært for 8. mars poeten i Kongsvinger. Du vet. Og nå er det blitt sånn, og dette 8. mars arrangementet i Kongsvinger, det er litt morsomt fordi at det foregår på og rundt med krefter fra Kvinnemuseet i Kongsvinger. Jaha. Norge har et eneste kvinnemuseum, og det ligger i Kongsvinger. Det er et veldig morsomt lite museum. Ja, du verden. Og, så det blir litt om, det blir så rett. Ja. Det her med å bli erklært 8. mars-poet, det er jo slett ingen liten bragd. Nei, jeg liker det. En av de fineste titlene jeg kunne tenkt meg å ha fått. Ja, ja. Ja, visst. Det skjønner jeg veldig godt. Du, vi skal gå litt grann videre. Og du har et dikt til som jeg vet du er veldig glad i, ja. Og som egentlig omhandler litt noe som vi skal gå litt mer inn på etter diktet. Har du lyst til å si noe om det diktet du snakket om? Ja, det var jo det vi snakket om, at gamle damer har plukket betraktning. Det er nemlig en annen ting som inspirerer meg, det er når jeg begynner å se bakover. Mm. Og av og til så tror jeg at jeg skal skrive en betraktning om det, eller et minne, et kosseri. Men så ender det opp med å bli et dikt, eller motsatt. Ja. Og jeg var vel i et litt sånn filosofisk hjørne en dag, da jeg satt og tenkte over. Jeg skulle så gjerne ha fått disse ungene mine til å forstå hva som er viktig for dem om 40 år. Ja, ikke sant. Og det ble et dikt som heter «Gå sakte gjennom livet». Hør min fortelling, barn. Lær av mitt liv. Jeg er en stemme fra fortidens siv. Gå sakte gjennom livet. Ta deg tid til å se. Mitt liv er snart over. Og det ble som det ble. Når du forlater mitt aftenspor, jeg roper med levd livs stumme ord. Gå sakte gjennom livet, barn. Prøv å forstå. Det finnes ingen større mening. Livet er her, akkurat nå. Der er det mye sannhet. Der ligger det mye sannhet.
Är du lite sån här lev livet mens du lever? Jag har alltid önskat att göra det och så har, gör man det i perioder. Men jag, har, jag ser ju nu väldigt gott att jag har låtit livet mitt bli allt för mycket styrt av alla må och skall och bör. Ja. Och så har liksom de viktigaste tingarna ofta blivit prioritet ner. Ja. Och så sitter man nu och ser det. Det skulle jag gjort annorlunda sen. Ja. Men så ligger det också, när du kommer till den, vad ska jag säga, insikt. För det är ju en insikt. Det är ju en välsignad insikt egentligen också. För att när du då förstår att istället för att tänka att ja, det ska jag göra en gång. Ja. Så slutar man och med att tänka sånt och så gör man det bara. Det är faktiskt en ändring som är lite ja, som har kommit med åren. Mm. Jag är för exempel väldigt väldigt irriterad på den här pandemin. Jaha. För att den stjäl så mycket tid från oss. Ja. Och när du har kommit sån över mitten så har du inte så mycket tid att ge längre. Jag har så mycket jag ska göra. Jag har inte tid till att sitta i ro i ett år eller två för att vi måste vara försiktiga. Nej. Men tror du inte det att den alltså jag är väl enig med dig i det att vi blir skickligt bremsa. Och ja. Det som du säger att du får lite sån där makiräva som man säger norrpå. Och för att du har så mycket, det är så mycket du har lust att göra. Men så tänker jag också det att upp i det hela, nu ska inte vi laga en debatt utav pandemin. Det är på en måte. Det orkar vi inte. Nej, det är allt för många andra som gör det. Men jag tänker det att i förhåll till det här är med oss och ta den här visdomen om att det är viktigt att gå sakta genom livet och vara till stede här och nu. Ja. Så får vi också det här. Vi blir tvungna in i på en måte ett sånt mönster hvor vi ska börja ta vare på varandra och då ta vare på kohorten våres. Det är ett artigt ord som är av en eller annan grund har fästat sig i kabessan hos mig. Det är ett av de orden som har lukat upp det sista året som jag verkligen hatt djupt och innerligt. Hvorfor brukar vi det ordet? Vi har det norska ord som är däckande. Ja, men du vet det är viktigt att vara internationell, vet du. Ja, ikke sant. Men jag tänker det här med oss när man blir på en måte stoppa upp så mycket som vi gör så blir vi också väldigt uppmärksam på hur vi är. Ja. Och vem vi har runt oss och hur vi brukar livet vårt. Ja, absolut. Har du något alltså för mig i alla fall så är det blivit sånt här att det blir väldigt viktigt att bruka min kvalitetstid på det som är som ger kvalitet. Ja. Både för mig och för de som är runt mig. Så det är inte bara svart. Nej, överhuvudet inte. Och det var en som sa till mig en dag att ja men när du sitter där och man umgås väldigt få folk och allt sånt så då skriver du säkert så bläcket sprutar. Nej, det är inte helt sånt det funkar. Jo, i perioder gör det. Men det sker också det att på en måte så jag mister lite inspiration. Ja, det kan jag känna. Så blev det vår i Nord-Norge och då tog hon lös igen, vet du. Ja, det är rart med det. När sävja börjar sprätt så sprätter pinorna både här och där. Helt sant. Det gör ju det. Nej, men tillbaka till det med dikta. Alltså, jag menar inte att jag har det så travelt för det blir jag aldrig mer att vara med på. Att jag ska ha det så travelt. Mm. För det är det jag hade förr. Jag hade allt för travelt så jag har inte haft tid att stoppa upp och se de små tingarna och se att det är akkurat nu det är viktigt att stå i ro. Ja. Men det, jag har så lust att fortälla mina barn och barnbarn det att jag har det så travelt. Inte sant. Se där runt alltså. Mm. Bara se den där. Det är så populärt med topp turen för exempel. Här ute är det väldigt mycket fjälltoppar som man kan gå på. Och det är kämpefint. Jag skulle önska att jag hade haft bänt och gjort det. Det har jag inte. Men hur viktigt är det att gå tre toppar? Eller är det viktigt att forte sig för att du ska räcka tre den dagen? Eller är det kanske viktigast att gå på den ena och så sätta sig ner och se där ut? Och filosofera lite upp på den toppen. Ja, jag känner mig väldigt igen i det.
det er kvaliteten i det du gjør. Så å skrive dette her diktet, men du klarer ikke å formidle det dem, for de tror, som er unge i dag, som jeg har full respekt for, og jeg har faktisk god tro på ungdommene, i motsetning til mange. Ja. Men jeg tror at det går ikke an å formidle at de må gå saktere. Nei. Det må de erfare. Ja. Det nytter ikke å lese seg til den kunnskap. Vet du, jeg tror ikke det. Nei, jeg tror alle må gå sitt løp i den farta som er naturlig. Men så er det jo selvfølgelig noen som er flinkere enn andre. Ja, ja, det er det. Men du, Wenche, nå skal du høre. Det jeg tenker litt på, det er at nå har vi jo snakket om skriveriene dine, at du skriver både dikt og kronikker og litt prosa og sånn forskjellig. Men jeg vet at du holder på med noe annet også. Jeg vet at du er tekstforfatter. Er ikke det utrolig? Hæ? Den dagen jeg ble medlem av Tono, da sa jeg, nå tror jeg ikke mine egne øyne. Ja, tenkte jeg det. Kan ikke du fortelle litt om det her med... Du har jo beveget deg inn i det musikkulturelle landskapet også, du. Helt utrolig. Hva som fikk deg til å gjøre det? Ja, det er helt rart. Det blir bare for å ta en bitteliten forhistorie. For mange år siden så jobbet jeg litt i et management, et bookingbyrå, som booket musikk og konserter og sånt. Og det var ikke lange perioden, men jeg var der noen år, og synes jo det var morsomt helt til jeg ble fryktelig lei av musikere. Og enda mer lei av arrangører. Nå skal du passe deg litt. Neida. Derfor jeg sa det litt forsiktig. Nei, så når jeg sluttet med det, og det var et av mine sideprosjekter, sidejobber jeg har. Ja. Så sa jeg, nå skal jeg aldri mer ha noe med musikk eller musikere å gjøre i hele mitt liv. Og så gikk det noen år, og så traff jeg han som nå er mannen min, ja. Og han er gitarrist. Ja, og da var det på han igjen. Sånn kan det gå. Og så ble jeg jo kjent med dette bluesbandet hans, som heter Power Section, som jeg er fryktelig glad i. Ja. Og det var gjennom venners venner da. Og så satt jeg på utsiden og så på det alt de jo ikke gjorde for å komme seg ut og spille mer. Ja, de hadde lyst til å spille mer, men de fikk liksom ikke hjelp til. Så jeg tenkte, dette kan jeg jo litt om, jeg kan jo hjelpe de her guttene litt. Så det var jo gått såpass mange år at jeg hadde jo ikke de kontaktene jeg en gang hadde, men jeg prøvde jo også. Begynne å markedsføre dem litt, og tok noen telefoner, og kom inn litt her, så det begynte å gå litt bedre. Og da fant de ut at, ja, men da er du manager. Og bare, nei, så jeg skal jo ikke jobbe med musikk. Nei, men du jobber jo ikke, det er jo bare en hobby, sier jeg. Ja. Så jeg bruker å si at jeg gifte meg med en mann, men jeg fikk 5 andre på kjøpet. Ja, det er ikke dårlig det. Alle har slaget musikker. Ja, men det er det der omsorgsbeinet i kroppen din, da, vet du. Du skal ta vare på guttene. Jeg tror det. Og det der er jo blitt en jobb, så jeg får jo ikke sagt opp. Jeg har prøvd, men det går jo ikke. Nei, det kan jeg tro. Det er vanskelig å si opp den jobben. Da må du jo liksom si opp gubben også, da. Nærmest. Det er det. Ja, så er det jo på et annet nivå, så det er jo litt morsomt. Mm. Og jeg har vel bokstavelig talt blitt en av gutta etter hvert, så liksom utenkelig at jeg er med. De sjeldne gangene jeg ikke er med på en spillejobb, så er det liksom sånn, hva skjer, jeg er jo syk, liksom. men i tillegg til å være manager, så skriver du vel også tekster til dem, gjør du ikke det? Ja, jeg har jo gjort det litt, men altså, jeg fikk dem nå til slutt å forstå at jeg måtte gi ut en CD. Ja. Begynte å lage egne låter. Ja da, det gikk noe. Og så første teksten, det var jo, mannen min er jo en av de som skriver låter. Ja. Og så ble det til at plutselig tok jeg meg å sitte ved kjøkkenbordet med PC-en, mens han drev og øvde på et annet rom med forsterken. Ja. Og så i stedet for å så, ja, i det hele tatt, jeg ble inspirert av det jeg hørte. Så jeg begynte å skrive ord til det jeg hørte. Og jeg har aldri skrevet på engelsk og aldri vært glad i det. Jeg mener, norsk er mitt språk, og der er jeg best. Men så ser jeg jo etterpå at jeg har jo skrevet det her på engelsk, og det er jo i ferd med å bli en låttekst. Så jeg tenkte, det var ikke planlagt, for det har jeg aldri gjort. Nei. Så begynte vi å pimpe seg litt på det, og så ble det en
tekste den låten. Og så satt vi her i Nord-Norge en sommerdag, og han satt og, han sitter alltid og klimprer på gitaren. Ja. Og så sitter han og sier, det er noe nytt. Ja, det er ferdig med å bli en ny låt, sier han. Og så fra jeg visste ordet av det, så satt jeg og skrev, og trodde jeg skrev et dikt. Så sier han, nei, det her er jo ikke et dikt, det her er jo en låttekst. Ja, men jeg tenker det at kreativiteten, den har så mange forskjellige uttrykksformer. Absolutt. Og om du skriver dikt eller prosa, eller skriver tekster til et bluesband. Altså, samme fankene i grunn. Ja, det er det. Du gjør det du elsker. Jeg gjør det. Det er helt sant. Mm. Og det er det at, som jeg sier, at av og til så skriver jeg ting som jeg virkelig jobber med. Ting som kan ligge og modnes i hodet i dager og uker og faktisk måneder. Og ting, tekst et eller annet som jeg jobber hardt med. Andre ting igjen, de bare kommer. Plutselig så er det bare, ordene der, det leveres meg. Og det, jeg var så usikker på de her låttekstene at jeg måtte til og med få en som er mye bedre i utenlandsk enn meg til å gå igjennom og si, er dette brukbart engelsk? Ja, ja. Jo, jo. Så, ja, de bare kom, de tekstene. De bare rett og slett kom seilende på i fjor. Ja, fantastisk. Nei, nå driver de jo å lage låter litt på avstand også, og han sitter jo her og produserer, så når de møtes igjen om noen måneder, så, eller uker og måneder, så blir det nok mer musikk derifra. Så kult. Og da får vi se. Jeg vet at de kommer til Lillehammer, så jeg gleder meg storveis allerede. Ja, det skal vi. Det er målet i september. Ja. Jeg går der fra å være poet til å bli manager igjen. Ja, du er som poteten. Ja, akkurat. Både med og uten skall. Men kunst i alle dens former er utrolig viktig. Jeg skjønner ikke hvordan vi skulle ha levd uten det. Ja, det er sant det. Absolutt. Men du, Wenche. Nå har jo du liksom fremført noen dikt fra en diktsamling som heter Livet malt med ord. Og hvis de som sitter og hører på har lyst å stifte litt nærmere bekjennskap med den diktsamlingen, går det an? Ja, det går det, vet du. Der er litt grann igjen av det opplaget, og det er ikke mye, men det har jeg selv mesteparten av det, jeg tror ikke. På Alveland på Andøya ligger noen sats, ellers så tror jeg de bokhandlene det hadde jeg hentet inn igjen, for det var bare sånn småtteri igjen. Men man finner meg jo på Facebook. Ja, det var det jeg ville frem til. At hvis de har lyst til å bestille denne boka, så kan de kontakte deg på Facebook. Absolutt. Og i brødteksten til denne episoden så finner alle dere linker til både Facebook-siden til Wenche og hjemmesiden hennes. Ja. Hvis du som sitter der ute og hører på kjenner noen eller selv går og bærer på noen sånne kunstneriske drømmer om å dele med andre det du skaper, kan ikke du ta kontakt med meg på mail eller på Facebook, så skal vi se hva vi klarer å få til, om vi klarer å lage et eller annet i lag. Og i likhet med linkene til Wenche, så ligger også linken til mailen min og Facebook-siden min i den samme brødteksten. Og før vi runder av denne lille kaffedrøsen vår, Wenche, så vet jeg at du har et sitat som du er veldig glad i. Har du lyst til å avsløre det for oss? Ja, og det kommer så til meg av og til, fordi at det er så det vi snakket om nettopp med, at livet uten kunst i en eller annen form er fattig. Mm. Jeg bruker å si at et liv uten musikk, poesi og all kunst er et liv uten farger. Det blir grått. Ja. Og jeg er så inderlig enig med deg i det. Og med det, Wenche, så har vi tenkt at vi skal avrunde denne lille seansen våres. Ja. Og vi har tenkt å avrunde det litt med en liten, hva skal jeg si, en samproduksjon, du og meg. Ja. Ja, det var så hyggelig, vet du. Fordi at ifra denne boka, eller diktsamlingen, så
fant jeg en tekst som rørte meg langt inn i hjertet roto. Og det heter Solfest. Og da spurte jeg jo det i sånn alle ydmykst om jeg kunne få lov til å tonesette det diktet. Og det sa du ja til. Ja, det ble veldig vellykka. Det må jeg få lov å si. Jeg har sjelden vært så... Jeg ble rørt av mine egne ord når de kom fra deg. Nei, du verden. Så vi skal ta oss og høre det her diktet Solfest. Og med det så har jeg lyst å si til alle dere der ute, ha en fortsatt fin lørdag, og ønske dere en fantastisk fin dag. Er ikke du enig, Wenche? Jeg er helt enig, og så vil jeg si tusen takk for at jeg fikk være med på dette prosjektet. Ja. Og oppfordre alle som måtte høre på det, og som brenner inne med noe, ta kontakt med Gunnar. Det er helt ufarlig. Ja, jeg biter ikke så jævlig hardt. Nei, jeg har ikke merket noe på det. Nei, det hadde vært... Det, og jeg gleder meg jo litt grann til fortsettelsen, for vi skal nemlig gjøre flere ting i lag, men det skal vi komme tilbake til i en annen episode. Ja, sant. Skal vi si ha det til lytterne våre, og så avslutter vi med Solfest. Det sier vi, og jeg sier igjen tusen takk for at vi fikk komme. Jeg fikk komme, og en kjempefin dag til alle som måtte høre på. Og tusen takk for at du ville være med. Den er god. Ha det bra, folkens. Dagen alle har väntat på. Den kommer sakta med morgongry. Himmel är klar. Ingen sky att se. Ingen nedbör i sikte. Naturen lägg allt till rätta. Folket där nord är klar. Med hava blick väntar dem, väntar på det livgivandes lys. Och sola stiger sakta upp i horisonten. Välkommen tillbaka. Mørketida er over.